Bare følge opp og ikke tenke på hva kan bli med. Hei Einar, det var fint du stakk innom. Du må ha en liten sånn en før du. Er det her tempofest? Ja, det er det. Har du trent den inn nå? Ja. Så la oss svire. Nei, faen, vi har stått i et halvt år. Et halvt jævla fuckings år. Så la han starte den. Ja, var det sykkelsalg i halvt år, det? Og så går det med deg, Guda. Det er sykkelsalg i halvt år, ikke det? Er det helvete, eller? Er det helvete? Er det sykkelen som har stått i et halvt år? Ja. Ja, det er sykkelen. En halv dag, det er jo som... Skal du ha med meg da? Er du tørst? En halv dag er nok for meg. Jeg starter på andre trø. Det skal jeg love gjøre. Ikke Kari Tråd med andre. Skal bare se. Vet du hva? Folk kjører rundt på Honda, Kawasaki. Og de er så krya. Kan du lage litt grann? Sånn her. Du må ha lys på, Einar. Skal du ned trappa? Ja, tenkte det. Med 0,2 liter bensin. Hvor langt skal du?